Hvis det hadde vært min neve som slo der, så hadde det vært vondt. Men det var ikke vondt, for det var ikke min neve. Folk flest de tror det at karate det er å slå sånt ting. Men det er det ikke, tvert imot. Karate det er rett og slett å ikke skade noen, ikke å slå sånt ting. Og små unger som lærer dette her, de får det innprentet med en gang. Karate, det er å ha respekt for hverandre, ikke å skade noen. Rei, hus. Og så pass på å se på henne hele tiden, ikke den veien eller den veien. Øynene, rett på hennes øynene, og du også selvfølgelig. Ok? Så hvis du slår mot hodet nå, den veien, så gjør du Jodan AG, sant? Den veien, slik, en gang til. Så, Jodan, AG, Sonja, en gang til. Kom, AG, den veien, en gang til, mot hodet. Da må du ta fortere. Kom igjen, en gang til. En gang til. Hitch. En gang til. Hitch. En gang til. Hitch. Oss. Hva betyr det? Det betyr god dag eller adjø. Og så er det at vi er kampklare. Og nå er vi kampklare? Ja, ikke akkurat det. Hvorfor driver du med karate da? For jeg synes det var kjekt. Og så var det en venninne av meg. Hun gikk rundt og sparket i gata og sånn, og så ville vi begynne, og så så vi de aviser som du begynte med. Har du gjort andre ting? Ja, jeg har gått på ballett, men der svingte vi så snart at det var kjedelig. Så dette er kjekkere? Ja, for her har vi mer bestemt det. Vet akkurat hva du skal gjøre? Ja, av og til så gjør jeg litt feil. Og så har du gult belte. Ja. Hva betyr det? Det er nummer to. Først så kommer hvitt, og så kommer gult. Og så kommer alle de andre. Ja. Og til slutt kommer svart. Ja. Holder du på å trene med å kløyve mursteiner og tjukke planker og sånn? Nei. Er det ikke sånn det virker? Nei. Vi bare trener på sparkslag og heian shodan og masse. Ja, men det er jo vondt, det jo. Nei, vi går ikke mot hverandre. Men det vi skal se på i dag er stillingene, hvordan vi skal plassere kroppens vekt i golfflaten. Altså senk ut, så vet alle hva det er, tror jeg. Og kibadachi. Alle vet hva kibadachi er. Og kokutsudashi, vi vet hva det er. Det var mange japanske ord å lære, og det hører med til sporten. Nå er det de som er redde for at små unger lærer farlige slag. Slag som de kan komme til å misbruke. Jo, det er veldig viktig det, men til det at når de trener karate i uker, måneder og år, så lærer jo verdien av hvor farlig det er. De kan ikke sparke en mann, hverken her eller der, for de vet resultaten kan bli farligere. Og aggressiviteten blir jo blåst ut her på treninger, og de lærer da den disiplin som jeg nevnte i sted. Respekten for hverandre hele tiden. Det går igjen på alle treningsøkene våre. Så de bruker altså ikke disse teknikkene ute. Det kan hende, men jeg har ikke hørt noen her i Stavanger. Så den filosofiske bakgrunnen for denne sporten, den ble tatt med fra første dag, rett og slett? Fra første dag, og den er avgjørende viktig. Uten den filosofien der, så kan jeg aldri bli ordentlig karate. De som har drevet med karate i dag, får lov til å gå mot hverandre. Men de må være forsiktige, og de må helst ikke treffe motstanderen. Bare markere åpningene som de finner. Aggressiv idrett er det ikke, for alt karateteknikk er basert på selvforsvar. De fra de skapte karaten, eller det moderne karaten i 20-årene, så er det basert på selvforsvar i høyeste grad. Det vil si at mange teknikker, eller alle kata, begynner alltid med blokkeringer. Det er aldri slag mot hverandre. Det sier også en ting om mentaliteten til japanerne. Først skal du forsvare deg, så kan du motangripe. Vi i denne klubben bygger opp selvtilliten i barn, sånn at de som mobber disse barn, de har ikke noen moro av det. For de er såpass selvsikre på seg selv når de har gått her nede i stunden. Det har vi sett resultater av. Jeg ble litt mobba før, men ble mer selvsikker etter jeg begynte karate. Så bare lo jeg av det da, så gikk jeg bare fra det. Så tok de meg ikke da lenger, eller mobba meg lenger. Ja, det er viktig å bli sikker på seg selv når en står i fare for å bli mobba. Men det er også viktig å ha egne evner og stevner. De unge får ikke være med i konkurransene enda, men i kamphausene er det ofte plass til oppvisningen.